Alternativbransjen trenger et nytt språk. For det har vært sånn at du enten er der eller utenfor. Man har brukt ord som andre føler seg ubekvemme med, som er utenfor. Så i de siste 10 årene så har det vært brobygging. Nå er det ikke lenger brobygging. Nå er det å samle sammen og skli inn i hverandre og kunne finne et språk. La oss se på et ord som meditasjon. Det er et farlig språk. Det har et eller annet å gjøre med India eller et eller annet eksotisk. Det passer ikke oss. Det er disse rare folka som snakker sånn. Men så var det en smart sjel som kom på mindfulness. Det kunne brukes. Så nå har mindfulness sklidd inn i lærebøker, i de beste familier, på arbeidssted, innenfor den akademiske verden. Ja, men det er jo akkurat, det er jo meditasjon. Men det har blitt maskert. Og sånn er utviklingen i verden. Det skapes nye språk som gir en mulighet til å bygge sammen noe som fungerer i samfunnet. For vi er jo på en evolusjonsreise. Og det som var gammelt, det er fortsatt aktuelt, men det blir ikledd et nytt språk. Samtidig så blir det ikledd en ny forståelse. For hva skjer? Vitenskapen går inn. Den snakker om kvantefysikk. En ny verden åpner seg for og imot. Men man kan ikke lenger benekte at det er noe som heter kvantefysikk. Det er strenge teori. Man går ned på det minste bestanddel, atomet. Man snakker om å finne Guds partikkelen. Det skjer ting i vitenskapen. Det påvirker oss, for vi blir fora med det. Gjennom media. Og da skjer det en form for revolusjon inne i oss selv. Og nå kommer også et annet ord. Supplerende, eller supplement. Det ser vi mer og mer bli brukt i mainstream, i media. Dette er et ord som vi har brukt i Bevissthetsakademiet over mange, mange år. Men vi ser at viruseffekter. For vi begynner å kunne akseptere disse små drypper som kommer. Først tvilende, er det noe? Det er flere og flere som sier det. Det må jo være noe i det. Akkurat som det har skjedd med åndenes makt etter 10 år. Det må være noe i det. Så skjer der et at du kommer til en kritisk masse. Og da blir det etter hvert mer eller mindre allemanns eie. Og det er der vi er nå, og dette må vi ta på alvor. Alle, vi tar imot forslag. Hjelp oss å finne nye ord, et nytt språk, som vi kan bruke uten å bli satt på sidelinja, eller at det er enten eller. Det er ikke enten den alternative verden eller den andre normale verdenen. Det er faktisk det samme. Og vi kjører nå på en mye bredere vei. Den var smal før, den er mye bredere nå. Og det blir mer og mer trafikk på den veien. Vi alle søker fellesskap. Vi alle søker kjærlighet. Vi alle søker et håp om at det livet er verdt å leve. Det er noe med, eller det vi ser. Vi kan gjøre en forskjell. Vi kan utvide vår bevissthet. Vi kan gjennom vår tanke være med på å skape. Dette gir håp. Og dette må vi dele. Det er derfor vi er her, føler jeg. Føler du det?